Sånn, velkommen til forelesning i IB115 Sørredrift. Som vanlig litt forsinket. Jeg gidder ikke komme med noen unnskyldninger i dag. I dag skal vi prate om aksessprotokoller og e-post. Altså aksessprotokoller for e-post. Kapitel 7 kanskje. I forhold til planen så vil dere se at jeg har gjort et lite hopp. For i uke 42 så skulle vi egentlig hatt om operativsystem, prosesser og filsystem. Som er tre kapitler fra en norsk lærebok som ikke er utgitt. Grunnen til at jeg hopper over det er rett og slett fordi at det er en viss fare for at jeg blir borte en uke. Og da er det mye bedre at dere leser det der på egen hånd, enn at vi står og foreleser det. Det er utrolig nyttig å ha lest litt om det. Skjønner litt hvordan filsystem fungerer, litt hvordan prosesser fungerer, og bittelitt rann om operativsystem. Det er ikke noe som dere skal kunne alt om. Vi skal ikke være eksperter på det, men det er en sånn grunnleggende forståelse. Litt sånn som vi har litt grunnleggende forståelse om hvordan en motor fungerer. Eller kanskje vi ikke har det lenger. Kanskje det er en svart boks for oss. Men det er ikke så farlig. Det er kurset her, så skal vi i hvert fall lære litt rann. Så det kommer sannsynligvis til å dukke opp igjen en eller annen gang når jeg er ute og reiser. Og da får dere beskjed om les. Og da leser dere selvfølgelig til øyet blir stort og godt. Men i dag så hopper vi altså ned til kapitel 43, hvor det så fint står at vi skal snakke om Q-popper. Det skal vi ikke, for det programmet er ikke vedlikeholdt lenger. Men det er det læreboka snakker om da, som et eksempel. Jeg skal fortelle dere hva jeg bruker, sånn at vi kan få testet POP3. For vi må alltid teste ting. Så vi skal altså snakke om POP3 og IMAP. Så etter pausen, dere kan minne meg på, så skal vi bare si to ord om Samba-obligen, for den har vi ikke sagt så mye om. Så skal vi installere et program som overvåker nye pakker, sånn at dere holder serveren oppdatert, for det gjør dere ikke, eller i hvert fall ikke alle. Og så skal vi se på noe som heter Own Cloud. Din egen sky. For nå har vi jo hatt Apache og Samba, men ingen av de synker filene våre på telefonen og laptopen og sånne ting. Men det gjør Own Cloud. Så det skal vi faktisk prøve da. Jeg har ikke prøvd det før jeg heller, så vi kommer til å... Vi gjør en demo etter pausen, så ser vi om det går bra. Og så hvis ikke det går bra, så prøver dere på egen hånd og får det til. Så da er det bare å finne dagens forelesning. Så det er vi på en måte, hvis det er noe vi skal sitte igjen med i dag da, så er det at når du sender e-post med SMTP, så havner det på en maskin, og der ligger det fint og greit. Men for å lese det et annet sted enn på den maskinen, så må vi bruke en aksessprotokoll. Dere nå er i en sånn luksussituasjon at dere kan gå inn på LPC100 og et eller annet, logge inn og starte opp MUT hvis dere vil, og faktisk lese e-posten på den maskinen. Som regel så er det jo ikke sånn. Som regel så må du bruke enten webmail eller en e-postklient. Og da er det sånn at den e-postklienten den må prate en aksessprotokoll. Det er bare to å velge mellom, så det er veldig greit. POP3 eller IMAP. Det er egentlig IMAP 4, men av en eller annen grunn så sier vi bare IMAP. Og POP2 er helt ut, så vi kunne egentlig bare sagt POP også. Men vi sier nå POP3. Det betyr selvfølgelig bare versjonsnummer. Det er ikke noe mer mystisk enn det. Det som jeg sikkert har sagt før, men jeg kan si det en gang til, det er at de her webmail-løsningene som vi alle sammen bruker, da, om det nå er Outlook.com, eller om det er Gmail, eller om det er vanlig Outlook sin, eller om det er AOL, eller Yahoo, eller alle de der, er essensielt det samme som en klient, og de snakker som regel IMAP. Så det er en nettside som er implementert slik at den snakker IMAP-protokollen.
Det er ikke sånn at den nettsiden kjører på den maskinen hvor e-posten ligger. For dere kunne jo tenkt dere at det var sånn, eller dere kunne gjort det sånn, siden dere har en maskin, og lagde en nettside der, så, og på en måte brukt det som leste fra filsystemet og sånn, men det er ikke sånn det fungerer. Så de bruker IMAP akkurat på samme måte som en vanlig klient gjør det. Ja, jeg vet ikke hvilke klienter dere bruker. Kanskje dere bare bruker webmail. Men hvis du skal installere et eller annet lokal på din egen maskin for å tulle, og du bruker Windows, så er det vel Thunderbird som er tingen å bruke. Tror jeg. Den har etter hvert begynt å få såpass mye graps. Den har kalenderfunksjonalitet og alt mulig sånn, men jeg tror fortsatt den er det beste valget. Dette har vi sagt. Jep. Ja. Den forelesningen her bærer litt preg av at jeg har holdt på en stund. Så jeg sier for eksempel sånne ting som at moderne e-postklienter støtter begge deler, og det har de gjort i 10 år da. Men det er 20 år siden jeg begynte med e-post, 22. Og da var det her IMAP. Det var noe som bare de beste programmene støtta. Det var litt Men nå er det alle støtter det. Og det eneste grunnen til, ja, vi kommer tilbake til det, men man kan gjøre strategiske valg på å støtte IMAP eller POP3, men på serversiden, men alle klientene støtter begge deler. Så POP3 som standard da. Og det her er litt viktig, prøv å sitte igjen med noe av det jeg sier nå da. Så POP3 som standard, den tar og laster ned meldingene fra serveren til klienten. Til din laptop, eller til din telefon, eller hvor nå det er. Og punkt 2 her er utrolig viktig. At i utgangspunktet så er det klientens lager som er autoritativt. Altså de meldingene som du har lastet ned, det er på en måte originalen. Det er du som har tatt over kontrollen. Og hvis dere noen gang begynner å drifte e-post for et firma, så vil du oppdage at det her blir veldig, veldig gøy når de setter opp laptopen og mobiltelefonen. Og så bruker de POP3 i stedet for IMAP. Og så sitter de på laptopen og så sier de, ja, men jeg får ingen e-post. Og så er det fordi at telefonen har lastet ned alt på forhånd. Og det der er et kjempeproblem. Hvis man bruker POP3 og ikke passer på hva man gjør. Så bare vær obs på det. At det der er en feilkilde hvis du har masse forskjellig utstyr, og det har de fleste av oss. I hvert fall en laptop og en telefon. Kanskje til og med en stasjonær maskin hvis vi er heldige. Og alle sammen driver og popper, fordi at da vil hver enkelt klient tro at den er sjefen. Og har du lastet ned et sted, så vil du kunne vennligvis laste ned et annet sted. Det går an å fikse det der også, men det der er en klassisk problemstilling. For den blir lagret der, og så blir den markert som lest. Og det betyr at de andre to klientene, la oss si at du har en laptop og en stasjonær, de vil ikke oppdage at det har kommet noen ny e-post, fordi at den er jo lest. De kan lese den, de kan laste den ned på nytt for eksempel, jeg kommer til det, men de vil ikke oppdage den, så ja, du glemmer igjen telefonen hjemme, så ligger telefonen der og laster ned, og hver gang du kommer på laptopen, nei, det har ikke kommet noe e-post. Eller enda mye artigere hvis du setter opp en ny telefon, eller glemmer at du har en telefon, altså det er utrolig, utrolig hva folk får til. Løsningen for å gjøre det er ikke helt håpløst, er at du kan si til POP3 at det skal ligge igjen en kopi av meldingen. Så du laster den ned til klienten, men du lar en kopi ligge igjen. Og så er den markert som lest. Så det betyr at de andre klientene, de kan få tak i alle meldingene, men de vil altså ikke få beskjed om at det har kommet en ny melding, for det er det den første klienten som får vite. Ja, nok om det problemet. Når de her e-postene ligger da på serveren, så har de jo egentlig bare et løpenummer. E-post 1, e-post 2, e-post 3. Det skal jeg vise etterpå. Men i tillegg så har jeg altså lagt til det som UIDL, altså en unik identifikator for hver enkelt e-post, for da kan du faktisk holde styr på om du har lastet den før. Tenk deg at du har en liste med 10 meldinger, og så sletter du melding 3, og hvis du da ikke hadde hatt den unike nummeren, og du skulle gå inn og se på den der etterpå, så ville du ikke visst hvilke meldinger som var hvilke, for den tredje meldingen manglet. Så de hadde blitt nummerert på nytt. I stedet for fra 1 til 10, så gikk de fra 1 til 9, og alle de etter 3 hadde fått et nummer lavere. Så vi er helt avhengige av å bruke det her. Og det har alle, og
Det funker helt fint altså. Jeg bare sier fra at POP3 kan være et problem hvis man ikke passer på hva man gjør og er klar over det. Hvorfor skulle man så ha lyst til å bruke POP3 som tydeligvis er en skitprotokoll? Jo, det ligger i det her. Klientens lager er autoritativt. Det betyr, hvis du er en sånn som drifter og har lyst til å være litt kjip, det betyr at vi som drifter serveren, vi trenger ikke ta backup. Klientens lager er autoritativt, han har ansvaret, så server drifter ingen backup. En annen ting, hvis meldingene lastes ned, så tar det jo ikke noe plass. Så betyr at serveren min trenger ikke være så god. Og det er en kjempefordel, så betyr at er du gjerrig, eller rett og slett ikke har råd til å sette opp noe ordentlig, så kan du si at du skal bruke POP3, og du kan i tillegg kreve eller slå av muligheten for å legge igjen meldinger på serveren. Det betyr at du kan ha en minimumserver med null diskplass, null backup, ingenting, for det er ikke ditt ansvar. Ok, det er ditt ansvar å ta det imot, og du bør kanskje ikke miste de som ligger der, men på en måte det er begrenset ansvar du har da. Ekstremt få som opererer på denne måten. Men det er i hvert fall, det er fordelen med POP3 da. Det er ikke du som sitter på alle meldingene, det er klienten. Jeg skal ta og vise POP3 etterpå. Akkurat sånn som jeg har vist dere SMTP og vi har vist HTTP, så skal vi vise POP3. Den har tre tilstander. Det første som skjer er at du er i med autorisere deg, altså logge inn på serveren. Du gjør det med brukernavn og passord, så helt så vanlig. Så her er det ingen anonym tilgang, for at du skal jo lese din e-post. Så du må alltid logge inn. Det er ikke sånn som SMTP eller HTTP. Derfor så har du autorisasjon som første. Og så har du transaksjonene du gjør. Du sier fra hva du skal slette, og så videre. Og så vil den transaksjonen bli bevart helt til du avslutter, og da gjennomføres den update, og de faktisk slettes. Så derfor så er det delt i to. Og det her, de som holder på med litt med databaser, hvis det er noen som har gjort det, så har man det samme der i databaser, at du definerer en transaksjon som er en sammensatt handling, og da er det sånn at den skal fullføres hele greia for at du skal vite at tilstanden er ok. Så det er derfor det er delt opp sånn. De her opererer ikke med 200, 300, 400 og 500 koder, sånn som vi er vant til. De opererer med OK og R, hvor, og en forklarende tekst. Det kan godt tenkes at det dukker opp en eller annen feilkode der, men det er ikke det samme fokuset på feilkodene på den her. Ja, og hele protokollen er veldig enkel. Du skriver user og navnet ditt, og så skriver du pass og navnet ditt, og det kommer, og så skriver du list for å få lista ut, og så skriver du retrieve altså, for å hente ned en melding, så skriver du dele, som er kort for delete, for å slette og så videre. Det her skjønner dere, det er ikke noe spesielt. Og til slutt så avslutter du. Det er jo ingen som leser e-post på den måten her. Akkurat sånn som at det er ingen som sender e-post på SMTP-protokollnivå. Men poenget er at det her er det klienten vår, om det nå er Thunderbird eller hva vi bruker, gjør da når den skal laste ned en melding. Og få oversikt over hva som er nytt og fint. Som sagt, vi tar et eksempel etterpå. IMAP, den gjør jo det samme som POP3. Den lar deg se hvilke meldinger som er på serveren. Den lar deg lese de. Og den lar deg slette de. Men den har, altså IMAP er noe helt annet. IMAP er digert, det har masse funksjonalitet og gjør i grunn flotte ting. Det første den gjør er at den har forbindelsen oppe hele tiden, sånn at det er raskt å hente ned nye meldinger og alt sammen går litt kjappere. En annen fordel er at flere klienter kan være tilkoblet samtidig. Det er det for så vidt på POP3 også, men forskjellen i POP3 er at den poller. Du spør hele tiden, men her er det altså flere som er tilkoblet samtidig. Og det er jo gøy. Altså, du kan sitte på, et eksempel er hvis du leser Gmail på e-post på telefonen og på laptopen, så vil du se at de driver og synker. Begge to er koblet til samme inbox,
Og så gjør jeg noe på telefonen, og så kan jeg sitte og se på laptopen at det samme skjer der. Rett og slett fordi at jeg er koblet til samme inbox, samme konto, og alt sammen skjer. Alt sammen lever på serveren. Det er faktisk ingenting egentlig som er på telefonen eller på laptopen. Bare at man tar selvfølgelig og mellomlagrer filer og sånn for at det skal gå fortere, men alt er lagret på serveren. Og så, i gamle dager, før man hadde bra mobildekning overalt, så var det et poeng at man ikke lastet ned vedlegget. At du kunne lese teksten, liksom, her ligger det en rapport om bla bla bla, og noen kommentarer, og så ligger rapporten som et vedlegg, og da kan du i IMAP velge å la være å laste ned vedlegget, bare laste ned selve meldingen. Og det kan være fint hvis vedlegget er på 50 megabyte, og du er på en dårlig linje. Det kan vi sikkert være glad for i dag også. Og det der klarer ikke POP3. POP henter hele meldingen, eller ingenting. IMAP, den kan plukke ut det den skal ha. Så du kan spare litt båndbredde på det der. Som sagt, alt sammen ligger på tjeneren. Så tilstandene til hver enkelt melding, det er det tjeneren som holder styr på. Så når... du har nå fortsatt det problemet med at den blir lest, da. Men det er nå bare sånn det er. Leser jeg meldingen på telefonen, men da har jeg jo faktisk lest den, da. Ikke bare lastet ned, men hvis jeg faktisk har lest den, så er den markert som lest på de andre. Men det er det vi ønsker. Men den kan være ny i begge plasser, da. Og det er litt bra. Skjønner dere forskjellen? Altså, med POP, så er den ny fordi at du har lastet den ned. Så da er den bare ny på den ene enheten. I IMAP så er den ny fordi at den er markert som ny på tjeneren. Så da ser den ny ut overalt. Og den er ny overalt helt til du har lest den. Når du først har lest den, så har du lest den, og det er det ikke noe problem lenger. Hvis du har lyst til å sortere e-posten din, det er det mange som gjør, jobb og spam og idrettslag og tjohei, så er det en innebygd IMAP. Så du kan ha så mange mapper du vil, mens POP3 har ikke det konseptet i det hele tatt på serveren. Der setter du opp all filtrering på klienten, og det henger forresten på greip, fordi at i POP3 så er det klienten som er sjefen. Klienten er autoritativ, dermed så skjer all filtrering på klienten. Du kan søke i meldingene dine, og de utvidelsene som du har i SMTP, de ligger inne i IMAP. Grunnen til at jeg nevner SMTP der, og faktisk nederst her også, at du bruker SMTP-submit-profilen, sier jeg. Det er rett og slett fordi et vanlig oppsett er sånn at når du er logget inn enten på POP3 eller IMAP, så gir det en automatisk innlogging til SMTP-serveren. Derfor så er det gjerne en tilknytning da, fra POP3 til SMTP, og sammen med IMAP. Vi skal ikke være borte i detaljene der. Men dere vil av og til få en, bare for å forklare hva jeg mener nå. Av og til når dere prøver å sende e-post til en tjeneste som har dette oppsettet, uten at dere har logget inn, så får dere beskjed. Du må poppe først, altså du må logge inn med POP3 først. Du må lese e-post før du kan sende. Og det er rett og slett fordi at godkjenningen er koblet til at du har vært inne på POP3, som gir deg tilgang til en SMTP-profil, og så kan du sende. Universitetet i Bergen hadde det her i hvert fall tidligere. At du må alltid lese e-posten før du får sendt. Og det er ikke noe stort problem, for når du sitter i et e-postprogram, og du klikker den der send og motta, så er det nettopp det den gjør. Den sender og mottar, og den gjør det flere ganger, så dermed så har den sendt og mottatt nok til at du får sendt. Veldig bra sagt. ulemper. Ja, den største ulempen er at det her er en avansert protokoll, den kan gjøre mye rart. Og til å begynne med, nå snakker vi altså for 100 år siden, eller i hvert fall 10, så var det mange som ikke fikk det til ordentlig. Men nå funker det. Nå er det her et stabilt og etablert programvare. Det er egentlig ikke noe å snakke om. Bortsett fra hvis du prøver å gjøre det selv. Ikke sant? Du har kanskje et bibliotek som lar deg snakke IMAP, men så må du på en måte likevel holde kontroll på alt mulig av logikken og sånn, og da er det fort gjort å gjøre feil. En annen ting som fort kan skje,
Og det her har jeg vært med på, det er at klienten veldig lett kan overbelaste tjeneren. Altså du setter opp en svak e-posttjener. La oss si at du har en dårlig server som du har tatt vekk for å bruke på e-post, men du har ikke råd til å kjøpe en ny en. Og så setter du opp IMAP på den, og så kommer det masse kunder inn som skal søke gjennom e-posten sin. Og bang, så henger hele greia, og ingen får gjort noe som helst. Fordi at det er tungt. Tungt å søke e-post, for eksempel. Det er også en annen grunn da, til at man bruker POP3, at POP3 den krever mye, mye mindre ressurser, så du kan ha den her skitserveren og likevel behandle mange tusen kunder uten problemer. Men sats på IMAP der hvis dere får beskjed om å drifte noe allikevel. Hvis du skal sette opp IMAP da, så må du jo ha en tjener som støtter deg. Den lista her, den oppdaterte jeg kanskje i fjor. Og det dukker opp nye, jevnt og trutt. Men det her er i hvert fall noen av de store. Den største er Microsoft Exchange Server. Den er størst fordi at det er så utrolig mange bedrifter som er standardisert på Exchange. Men legg merke til det da, at Exchange faktisk støtter IMAP. Du trenger altså ikke prate Exchange sin proprietære protokoll. Du kan si fra til de som drifter Exchange at kan dere huke av den boksen hvor IMAP blir slått på, så kan du koble til med hva som helst. Så tidligere så satt jeg på Home, den serveren som dere vet at vi har, så satt jeg med MUT, og så leste jeg e-posten, jobb-e-posten min, som lå på Exchange-serveren, fordi de hadde slått på IMAP. Etter hvert så ble det litt for sært da, for du fikk jo ikke sett noe vedlegg eller noe sånt, når du satt der i putte, så jeg velkommen i år 2010 eller noe sånt. Men uansett, det er den største leverandøren. Andre store her er... hvem som er størst er ikke så godt å si. Det er veldig mange som bruker Curier, Cyrus og Dovecoat. Veldig mange. Da har vi en gammel traver som er UV IMAP. Det er faktisk universitetet i Washington som lagde sin egen. Det er det det står for. Og så har IBM hatt en Lotus Domino. Og den... jeg har ikke sjekket om den fortsatt er i livet igjen. Men IBM har drept en del av sine produkter de siste årene. Så jeg er ikke helt sikker. Det var det i hvert fall for 2 år siden. Den her kjenner jeg ikke til. Jeg lurer på om læreboka nevner noen flere. Det som er viktig da, hvis du setter opp det her, det er at du må huske hvordan fungerer det egentlig. Jo, den her tjeneren som skal implementere, eller som skal levere over IMAP, den må ha tilgang til e-postene på filsystemet. Så den serveren må kjøre på, eller det programmet da, må kjøre på den maskinen som har filene, eller en annen maskin som har tilgang til filene, fordi at du har satt opp fildeling via Samba, eller NFS, eller noe annet. Men bare klar over at selve serveren må faktisk lese e-postene nede på filsystemet. Det er sånn man får tak i om det har kommet nye meldinger, og så videre. Så starter den IMAP-serveren opp, og den står og går, og så er det alle klientene som kobler seg til serveren. Og dermed da, og det står på slutten der, hvis du skal få det her til å funke, så må lagringsformatet på serveren være sånn at de her i e-posttjenerne klarer å lese det. Og hvis dere husker litt tilbake, så var det 2 lagringsformat. Skal vi ta en sjekk? Er det noen som husker ett av de? 2 stykk. Ja, mail. Mailbox. Ja, mailbox. Det var 1. One to go, mail. Nei, men det er veldig bra det, altså. Jeg skal være fornøyd med det. Mail-dir. Så den mailboksen kaller vi ofte bare for mbox, og så mail-dir. Vi husker forskjellen på de, at på mail-dir så var hver enkelt e-post lagret som en fil i en mappe, mens på mailbox så er alle filene lagret, alle e-postene lagret i én fil. 2 helt forskjellige format. Og det er ikke alle de her som støtter det lagringsformatet. Og selvfølgelig Microsoft Exchange Server, den støtter jo ikke det i det hele tatt, for den støtter sitt eget lagringsformat. Den tar på en måte... Exchange-serveren, den er både SMTP-server og IMAP-server.
Mens vi har jo lært at SMTP-server, der har vi installert Qmail. Og vi vet at som standard på Debian så er det Exim, og mange liker Postfix. De der er SMTP-servere, og så installerer du en ny programvare som leverer IMAP-tjenesten. Om det er Cyrus, eller Dovecot, eller Courier. Det er ikke så farlig. Men Exchange er det annerledes fordi at den gjør alt. Så den lagrer ikke i maildir eller inbox-format i det hele tatt. Mens de andre her, de er sånn at noen av de støtter inbox, noen av de støtter maildir, og noen støtter begge deler. Så da må man lese da, før man setter opp. I hvert fall veldig kjedelig å oppdage det etterpå, når man har 1 million e-post lagret i inbox-format, og så oppdager man at, ups, den IMAP-serveren som jeg har brukt 14 dager på å implementere, den støtter bare maildir den. Det var veldig, veldig kjedelig. Forsjekk det på forhånd. Sikkerhet. Ingen vei utenom å prate om sikkerhet. Og det her har du hørt 1000 ganger før. Det her er gamle protokoller, og som i utgangspunktet har de ingen sikkerhet. HTTP har ingen sikkerhet, SMTP har ingen sikkerhet, POP og IMAP har ingen sikkerhet, i betydning av at det er kryptert. Det sendes i klar tekst. Så brukernavnet ditt sendes i klar tekst, passordet sendes i klar tekst. Enhver som sitter imellom og kan lytte på linja di, kan plukke det opp. Og løsningen er akkurat sånn som på HTTP, det er å hive på en S. Så hvor du har HTTP, så går du til HTTPS. Her er det det samme faktisk. Du kan gå fra IMAP til IMAP-S. Og du kan gå fra POP3 til POP3-S. Hvor S står for Secure. Hvordan du faktisk gjør det er litt forvekslende. Det er nevnt her på sliden da. En måte å gjøre det på er å sette opp et program som heter S-Tunnel, som lager en kryptert forbindelse som støtter hva som helst som ligger bak. Så du kan beskytte en SMTP-forbindelse eller whatever. Så har du noe som heter SASL, Simple Authentication and Security Layer, eller noe sånt. Kommer på neste slide hva det står for. Det er i hvert fall en veldig enkel måte å sette opp som støtter mange forskjellige protokoller. Det har jeg brukt et par ganger når jeg har satt opp ting på min private server. Og det tredje du kan gjøre er å rett og slett implementere SSL, eller egentlig TLS, Transport Layer Security, som er den standarden som man skal bruke, i IMAP-serveren selv. Så tre muligheter. Integrere det, støtte SASL, eller bruke en tunnel som sitter foran serveren din, sånn at ting er ferdig. Når du går ut fra serveren din, så blir det kryptert, og når du kommer tilbake, så blir det dekryptert. Alle måtene funker. Jeg tror flere og flere har det integrert, men jeg har også mange som har SASL. Jeg er ikke helt sikker på hvor utbredt det er med S-tunnel, men det funker fint det også. Men vær litt obs på det her da. At hvis du ikke setter opp noe som helst, og du har bare basic auth, tilsvarende sånn som det er på HTTP, så er det utrolig sårbart. Klassiske eksempler der, og det har vi sagt 1000 ganger. Folk er på åpent trådløst nettverk. Folk er idioter, og så leser e-posten sin. Og da er det sånn at alle som er på det samme åpne trådløse nettverket kan se det der. Og det er jo alltid populært på sånn sikkerhetskonferanser og sånn. Nå er det litt utdatert, for nå har de kommet mye lenger der, men det er sånn som man kan gjøre i undervisningssammenheng for å vise det frem. Og hvis man har lyst til å illustrere noe sånt, så er det enkleste måten å gjøre det, å ta med seg et trådløst modem, plugge det i veggen, slå på et åpent nettverk der, og hvis telefonen din eller hva du har er satt opp til å koble seg automatisk til trådløse nettverk, så vil den velge min åpne som står der, fordi at den er sterkere enn alle de andre. Og så legger du egentlig ikke merke til det heller. Så moralen i denne historien er at det aldri skal aktivere automatisk tilkobling til åpne nettverk. Det var en digresjon, men det er noe greit å ha sagt det. SASL, ja. Simple Authentication and Security Layer. Jeg klarte å huske det riktig. Hvilke er det som er relevante her? Jo, IMAP og LDAP, POP3, SMTP. De andre er litt spesielle, bortsett fra denne XMPP. Noen som vet hva det er? Nei, det er helt greit. Den ligger bak en del av de her chatteprotokollene som blir brukt. Så Facebook støtta den lenge. Jeg lurer på om de slo det av.
Det som var litt artig da, med at Facebook støttet XMPP en lang periode, var at da kunne du bruke favorittklienten din, for eksempel hvis du var så nødt at du hadde en IRC-klient gående, eller for så vidt noe helt annet, så kunne du bruke det til å snakke på Messenger i stedet for å ta opp Facebook-nettsida eller bruke Messenger på telefonen. Og vi som er glad i åpne standard, vi var jo veldig glad for det der. Og så oppdaget jo Facebook at det der gjorde jo at folk ikke gikk på Facebook, ja. Da fikk de jo mindre visninger av ditt og datt og færre besøkende, og da blir det jo slått av. Nå skal det sies at Google har også gjort det samme. Så jeg er klar over at Google er en kommersiell aktør, og så er jeg opptatt av å tjene penger. Og de tjener jo masse penger også. Jeg lurer på om det var på slutten. Det var slutten. Da har vi 10 minutter til å teste på, og det holder vel sånn akkurat. Ja, men prøv å få noen knagger da. Prøv å huske hva POP3 er, hva IMAP er, forskjellene, styrkesvakheter. Og så slipper dere å lære IMAP på protokollnivå. Det er ikke så veldig vanskelig, men det er litt mer avansert enn POP3. POP3 synes jeg godt dere skal huske noen av kommandoene, fordi det ligner veldig på det vi har gjort før. Så først, så som jeg sa, læreboka snakker om Q-popper, og den er totalt utdatert. Så du finner ikke den på Debian, ikke engang om du går på packages.debian.org. Den er bare ikke støttet lenger. Og så snakker han vel om noe annet også. Men hvis vi går på tips, sånn som sist, så ligger det en som heter POP3. Den er fra i fjor, men den stemmer nok, og der sier jeg noe, at Q-popper den kan vi ikke bruke. Så foreslår også boka Q-mail POP 3D. Men den heller fungerer litt dårlig, fordi at check password ikke virker sånn som det skal. Det har jeg ikke sjekket, så de som har veldig mye tid til overs, de kan da faktisk installere Q-mail POP 3D og se om den faktisk funker. Den gjorde ikke det i fjor. Så jeg gadd ikke teste igjen i år. Jeg gikk rett ned til min punktliste her og installerte Dovecot i stedet for. Altså bare POP3-serveren. Den er fint og vedlikeholdt. Og så opprettet jeg den fila der med to linjer her for at det skulle fungere litt bedre. Og når du gjør det, så er det rett og slett å kjøre på. Jeg ser den linja der, skal jeg rette på. For der skal det stå, ikke ETC init det Dovecot, men det skal selvfølgelig stå service Dovecot reload, akkurat sånn som service Apache reload. Når vi skal teste det her nå, så tester vi jo det ukryptert. Og det betyr at vi bør endre passordet vårt til noe tullete, og så må vi endre det tilbake igjen etterpå. For det passordet blir da litt eksponert. Eller så gjør vi det med den testbrukeren som dere hadde på Samba. Men jeg skal nå gjøre det med min egen bruker. Så jeg skal faktisk endre passord på han. Jeg testet litt tidligere i dag. Så jeg har nettopp installert, hvis dere ser på historikken her, så ser dere at jeg har kjørt apt-get install Dovecot POP 3D. Og så har jeg endret den filen, lagt inn de to linjene, og så kjørte jeg til slutt service reload. Service Dovecot reload. Det var det jeg gjorde. For å teste det her, så er det best å gå til en annen server. Hvis du kjører lokalt, så får du ikke den ønska effekten. Men først så må jeg sette et dårlig passord på meg selv. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Fikk jeg lov til det, gitt. Og grunnen til at jeg gjør det her, det er at jeg liker ikke å vise passordene mine til studentene. For det får vi se nå når jeg logger meg inn på Home og skal teste der. Skal vi se om den der virker fortsatt. Det gjorde den, gitt. Så Telnet. Nå er jeg altså inne på Home. Og jeg er tilfeldigvis inne faktisk som en teststudent. Det er ingenting å si. Jeg kobler meg til min maskin. LPC 161 himmel.no. Vi har ikke sagt noen portnummer.
De her portnummerne for POP3 og IMAP, de ligger cirka på 990. Vi tar det etterpå, vi husker hvor det ligger. Men vi vet jo det at vi kan bare skrive POP3, så blir det portnummer automatisk hentet. Og så er det rett, og det som er litt gøy da med sånne protokoller, det er at det er ren tekst. Du kan lese, ikke sant? Så det er OK, dovecote ready. Ja, supert. Da svarer jeg user Hans FN. OK. Password. Og det er nå da faktisk, nå skriver du faktisk passordet ditt, så nå ser jo alle det. Yay! Logget inn. Veldig, veldig bra. List. 7 meldinger. Og nå ser dere den nummereringen her som jeg snakket om. Så hvis jeg nå del nummer 3. Ups. List. Så ser dere at meldinglista blir kortere. Og skal jeg gå ut en tur. Se forresten på den her beskjeden der. Marked to be deleted. Den gjør det ikke. Den er bare markert. Og det er det her som jeg snakket om, at det er en transaksjon. Den samler opp alle ting du har lyst til å gjøre, og så gjør den det på oppdateringen som er når du avslutter. Så vi hadde 7 meldinger som var nummerert fra 1 til 7, og så sletter vi den tredje, bare prøv å huske det. Ser du nå at nå har tretallet kommet tilbake igjen? Så hvis det ikke var sånn at de meldingene hadde unike ID-er, så ville jeg nå ikke vite, altså nå ville plutselig alle meldingene etter 3 ha skiftet nummer. For i stedet gikk de fra 1 til 7. Sletter jeg 3-eren, og nå går de fra 1 til 6. Men det er de samme meldingene. Så kan jeg hente ned med retrieve, melding, jeg vet ikke, melding 2 kanskje. Og da får du faktisk akkurat det fila inneholder. Så det der er headerne, ikke sant? Og så er det meldingen, altså det punktummet. Husker dere, når vi sendte en SMTP-melding, det siste vi sendte var et punktum, den ligger der faktisk lagret i filen. Og hvis du prøver å trykke enter, så får du bare beskjed om at en tom kommando finnes ikke. Det var det jeg ville vise. Det der, POP3 er banalt. Og det er jo litt vakkert, ikke sant? Du kan gjøre det samme med IMAP. Det er ikke kjempemye verre, men litt. Det er ikke sånn at vi trenger å se det. Portnummer. Husker dere hvor de lå? Sånne ting ligger jo dokumentert på serveren en eller annen plass. Så vi er enige med at da ligger de nede i ETC. Og så ligger det vel en fil som heter Services. Fordi at alle de her tingene som har portnummer, de er tjenester. La oss bare sjekke. ETC. Services. Her står det nedover, og nå skal vi finne POP3 først. Ja, der har vi de som er ikke kryptert på 110. Og der har vi den krypterte på 995. Og da ser du det samme mønstret med IMAP S. Den ligger på 993. Og IMAP uten S. Ja, 143. Ja, nå har vi 3 minutter igjen. Da kunne vi sitte i stillhet og tatt opp det, eller så tar vi pause til kvart over. Vi gjør det vi. Vi tar pause til kvart over. Jeg trenger å spise litt, og dere kan...